sagt å kjøre komplett forelesningsrekke i år, da, så slipper vi å undervise neste år. Får vi se. Det skjer nok neppe. Men det vi skal gjøre nå, det er at vi skal bruke dette caset, fjordata, til å få inn en del av disse begrepene som vi har sett på. Vi kommer til å bruke det mye av resten i dag og torsdagen frem til lunsj, eller noe sånt, for å prøve å illustrere litt av den metodikken som vi nå har vært innom. Og kommer også, og egentlig så mye mer avansert enn det vi gjør det nå, er det ikke. Og det gjør at når vi etterpå skal gå over på områdene, så kommer vi til å bruke, integrere mye av dette caset i forelesningene. Det er ikke så forferdelig vanskelig dette her. Så vi skal liksom se at vi egentlig så er sunn fornuft og liksom bruke dette her og prøve å få det inn så skal vi komme ganske langt. Så vi skal bruke dette caset. Ok, da har dere har tatt ut caset. Jeg skal bare gå litt gjennom det som dere har til nå. Altså, vi har droppet den på innledningen av hele pakka der. Men poenget er at vi har fått et regnskap i slutten av september 2067. Og så skal vi nå da begynne revisjonen av 2067 først da. Vi skal planlegge først. Altså i praksis da, så folk har begynt med å revidere 2014-regnskapet. Revisorer har stort sett tenker ikke så mye på 2015-regnskapet. De begynner først å revidere det i september 2015. Da begynner de å tenke på det. For de helst stort sett på å revidere 2014-regnskap frem til da. Så tenker vi oss her at du er slutten av 2067, som vi da skal begynne å revidere. Etter slitt var det gått med sommerferie og sånn, og du er kommet til selskapet Fjordata, som du også har vært revisor for de siste 5 årene. Og de driver da med to ting. De driver med salg av programvare og hardvare, altså PC-er og Word og Excel og sånn. Og så driver de også med litt konsulentvirksomhet. Du får oppgitt at de har en bruttofortjeneste på maskinvare på 15% og programvare på 40%. Og det er relativt reelt det ligger på. De har små marginer på maskiner, de har større marginer på software. Og så står det, selskapet hadde en egenkapital på 495.000 ved utgangen av XT6, og så har du fått tilsendt resultatrapport for utgangen av XT8. Så skal du da utarbeide denne overordnede revisjonsstrategien som vi snakket om før. Skal vi se, kanskje vi kan kjøre det her litt opp. Dere har det jo forhåpentligvis foran dere. Så skjer det altså at så får du nye opplysninger her. Den som er eieren, den Finn Fjorsen, eier 66%, og så er det 17% på hver av ungene hans, Fride og Frode. Og så vil han bestemme, han finner seg for at han kommer til å selge i løpet av våren 2068. De er derfor også svært interessert i, altså to flyttet til Oslo, så ungene vil gjerne ha litt penger forbindelse med huskjøp. Og så står det også at han finner lei, han vil gi seg. Det er derfor et salget av Fjordata planlegger å finne sted i løpet av våren 2068. Og i tillegg til Finn, som er dagleder, har selskapet 4 selgere og 2 konsulenter. Finn fører selv regnskapet. Ok, da vet vi altså at selskapet skal selges i løpet av 2068. Vi vet at et viktig grunnlag for det vil være 2067-regnskapet. Hva vil Finn gjøre da knyttet til 2067-regnskapet, tror dere? Han vil prøve å få det opp, sant? Han vil pynte på resultatet. Han vil ha årsresultatet opp, og hvordan kan han gjøre det? Dette er risikovurdering. Selskapet, ofte så er små sånne familieeide selskap, de er det liten risiko knyttet til, som fra år til det ene, år og måneder. Men så kommer det plutselig i spill i forhold til at de skal selge, og da plutselig er situasjonen en helt annen. Da er det en risiko for at resultatet vil opp. Sant?
resultatmanipulering. Hvordan kan han gjøre det? Han er her, han kommer da til desember 2067, og i 2068, januar. Hvordan kan han pynte på 2067-regnskapet? Jo, når det gjelder inntekter, så vil han ta inntekter som egentlig er hjemme i januar, og så prøve å få dem inn her. Er dere enig i det? Hva med kostnadene? Kostnader vil han utsette til neste år. Da er det en risiko som vi må hensyn til. Så står det her litt om internkontrollen, hvordan, eller fakturering og sånn. Det skal ikke vi legge så mye vekt på nå. Vi skal komme tilbake til det, men det står en sånn vurdering av fakturering. Så kommer vi og skal begynne nå å revidere 2067 da. Og da gjør vi en risikovurdering. Og da står det egentlig akkurat det jeg har sagt nå. Uten å gå inn på verdsettsmetoder, som dere kan for bedrifter, er det ganske innlysende at Finn og barna vil få en bedre pris på aksjene, jo bedre resultatet er i XT7. Finn har derfor stor interesse av å manipulere resultatet i positiv retning. Hvilke revisjonshandlinger kan gjøres for å avdekke en slik manipulering har funnet sted, framgår under planlagte revisjonshandlinger i den overordnede revisjonsstrategien på neste side. Her framgår også andre risikoforhold knyttet til avsnitt. Knyttet til selskapet. Ja, det andre her skal vi ta senere. Også dette med internkontroll tror vi skal ta senere. Men poenget er det nå at vi har på en måte sett for oss nå at vi har dette risikobildet. Og ut fra dette risikobildet så lager vi da en overordnet revisjonsplan. Husker dere begrepet DOR? Altså i en av overskriftene i ISA 300, det står det, den overordnede revisjonsstrategien, den må du ha. Og er det noe som, altså det er jo sånn at alle revisorer i løpet av en seksårsperiode, så får de kvalitetskontroll fra revisorforeningen. Og er det noe de kvalitetskontrolleren går inn på, så er det den overordnede revisjonsstrategien. At den er der, at den er skikkelig. Her ser dere et sånt eksempel på en sånn overordnede revisjonsstrategi. Det står også enn mer utførlig enn i læreboka til Gulden. Der sier vi litt om virksomheten i selskapet, hva de driver med. Vi sier litt om regnskapssystemet, internkontroll og sånn. Det skal vi komme tilbake til. Og så står det litt om internkontrollvurdering. Det skal vi også komme tilbake til. Men så står det noe her nå nede som heter risikofaktorer, planlagte revisjonshandlinger, angrepsvinkel. Her står det, selskapet planlegges solgt i løpet av 2068. Det foreligger derfor betydelig risiko for manipulasjon for å få en god pris. Generell risikobransjen for ukurans i varelager og tap av kundefordringer. Og så er poenget det at det må være en rød tråd mellom den risikovurderingen du gjør og de revisjonshandlingene du skal gjøre. Det må være en rød tråd. Og er det noe av de kvalitetskontrollørene ser etter, så er det at det er en sammenheng, en rød tråd fra risikovurdering til revisjonshandlinger. At det stemmer overens. Og nå, la oss se her hva vi gjør. Her er risikovurderinger. Der og der, resultatmanipulering, inntekter og kostnader. Er det da en rød tråd, er det sammenheng mellom det og det vi planlegger å gjøre? Så står det risikofaktorer som framgår overfor fra tidligere årsrevisjon vil bli reflektert i revisjon gjennom omfattende kontroll av periodisering av salgsinntekter, varekostnader og andre kostnader, samt i forbindelse med telling. Ser dere at det vi kan slutte her nå fra, det er nemlig kontroller som er rettet mot periodisering. Periodiseringskontroller. Altså risikoforhold får effekt på revisjonshandling. Så står det, lite selskap hvor ansatt også eier øker risikoen for kostnadsføring av private kostnader. Dette reflekteres gjennom gyldighetskontroll av aktuelle kostnader. Ja, så står det gjennom kontoret for banken med sikte på mistenkelig private uttaker, gjennomgang av varelager med sikte på ukurans og kundefordringer med sikte på avsetning for tap. Her ser vi risikovurdering. Denne periodiseringskontrollen er spesielt for i år. Når det gjelder ukurans knyttet til varelager og kundefordringer,
ta på kundefordringen, så det noe vi gjør uansett. I den bransjen her. Det har vi gjort alle årene, for det en sånn bransje som, hvor det ut, som utsatt for de forholdene. Så står det, angrepsvinkel, hva var det for noe igjen da? Mye begrep, første dagen. Hva var angrepsvinkel for noe? Miksen av test av kontroller og substanshandlinger. Her står det at vi har valgt en angrepsvinkel. På bakgrunn av selskapets størrelse, altså at det lite, så velges en angrepsvinkel basert på substanshandlinger. Ser dere det? Vi dropper internkontrollvurdering, jeg tester kontroller. Kun substanshandlinger. Ok, så dette bakgrunnen for det vi skal revidere. Vi skal begynne å revidere. Hva har dere da fått forelagt nå? Her må man kunne litt regnskap på når man skal revidere, sant? Hva har dere fått forelagt knyttet til det her? Jo, dere har fått et regnskap. Hvis dere nå blar opp på side, skal vi se, 20 var det ikke, så har dere der en foreløpig saldobalanse. Jeg er klar over at nå er det hull i nummerrekkefølge og sånn, for at det skal bli komplett etter hvert. Dere kan ikke få fasiten det samme. Dere skal få ting etter hvert. Og på torsdagen så sitter vi og har vi revidert ferdig fjordata, og så kan vi sende regninger. Kanskje. Ok, men dere ser den nærmere saldobalansen der. Den foreløpige saldobalansen. Her ser dere at balansekontoen, og så sum balansekonti 1 million. Lenger nede så ser dere alle resultatkontoene. Sum-resultatkonti, den som mellomregningen har satt, er minus 1 million. Det vil si, det regnskapet vi nå skal revidere, det viser et foreløpig resultat før beregning av skatt og sånn, på 1 million. I pluss, sant? For summen av resultatkonti er minus kredit 1 million. Ergo er det, finner dere det? Side 20? Side 20, det sto over seg. Side 20. Det er bare at den står på andre veien. Helt til venstre på side 20. Der ja, der. Regnearket der ja. Det er bare at de har blåst opp for å... Er du ikke med? Det er litt viktig at du ikke er med på akkurat den biten her, nemlig. Er du med på den? Side 20, bare at de har... Slepp å sitte sånn. Så er det da... Vis på den måten. Poeng, ser dere nå at det står en del kolonner bortover? Nå skal vi revidere, og så skal vi rette opp den feilene vi finner. Og ytterst til høyre så står det en endelig saldobalanse, står det ikke i kolonne. Og så skal vi summere dette, og dette skal vi gjøre selvsagt maskinelt da. Og så får vi da et ferdig revidert regnskap. Nå skal vi begynne å revidere. Det som også er viktig her, det er at dere ser at det står sorteringskoder her, ser dere det? Sorteringskoder. Og hvis dere da blar om på side 7, så ser dere hvordan det regnskapet ser ut nå. Foreløpig regnskapet ser ut sortert etter denne sorteringskoden. Ser dere det? Og det står 1 million i overskudd. Og det er også gjort da, for at dette skal balansere. Det er litt forskjellig hva man gjør, for at det skal bli en logikk her. Så ser dere at jeg har tatt også det udisponerte resultatet inn her med 1 million. 1 million her, udisponert resultat på 1 million. Og det gjør at, sum egenkapital og gjeld er lik sum eiendeler. Hvis nå jeg var en sånn revisor som tar risiko, som opererer med en høy risiko, så kunne jeg bare sendt regnskapet her inn til Brønnøysund. Hvis de hadde da sagt at fri egenkapital her var 1,295 millioner, 775, så ville de sannsynligvis ha fått det godkjent i Brønnøysund. Er du ikke enig? Ja, sannsynligvis. Altså for teknisk er jo regnskapet korrekt. Ingenting å si på det. Klart det ville kanskje vært denne oppe i Brønnøysund, så er det litt merkelig. Dette er jo ikke beregnet skatt, og ikke beregnet avskrivninger. Ja, ja, men det er sikkert rett da, i og med at revisor har skrevet revisjonsberetning på 1 million. Så vil du sikkert få godkjent det rent teknisk. Men regnskapet har vært, du har stakkars det som revisor, for her har du virkelig gjort en slett jobb. Men det som er viktig nå, skjønner dere på en måte sammenhengen mellom den foreløpige saldobalansen på side 20 og oppstillingen av resultatbalanse her. Som teknisk er ferdig, men det er feil. Derfor skal vi begynne å revidere, sant?
Det som du også har i tillegg da, og kan i hvert fall ingen si at de ikke har sett en hovedbok og sånn, så har dere på side 33, så har dere det, vi gamle, det som fortsatt kalles hovedbok i praksis. Alle snakker om hovedbok. Men det som i bokføringsloven heter nå kontoutdrag. Har dere vært borte i det før? Hørt om det, sant? Men det er kontoutdrag man bruker i praksis. Eller man bruker hovedbok nå da. Poenget er at kontoutdraget viser alle transaksjoner fram til saldoen. Hvis du ikke gikk på side 20, så sto det der varelageret stod oppført 1.034.000. Dette her viser alle transaksjoner av varelageret for å komme fram til 1.032.000 for desember. Det er kun desember som er tatt med her da. Fra før så hadde vi 1.132.000, så gjør vi en del varekjøp som er ført som varelager, og så gjør vi en del salg som gjør at vi tar ut varekostnaden på de solgte varene, og så får vi et nytt varelager. Dette er en transaksjonsoversikt, og det har vi for alle konti. Jeg har bare tatt ut noen utdrag, men dere har hele hovedboka for desember. Og så ser dere da at de saldoene her, sluttsummen, saldo, samme, altså når dere, før så ringte man, men hvis dere går inn på nettbanken, så det første dere ser på, det er saldoen. Sant? Dere har begreppet for sluttsummen. Sluttsummen, sant? Og det her er sluttsummen på hver enkelt konto, saldoen på hver enkelt konto. Og da ser dere at den nye saldo her stemmer overens med den på side 20. 480, 280 minus og så videre, stemmer overens med den her borte. 480, 280 og så videre og så videre. 1030, det har varelageret dukket opp igjen. Ja. Så skal vi begynne å revidere. Altså, vi har gjort en risikovurdering. Og så skal vi nå begynne med må vi også, så står det i den overordnede revisjonsplanen. Vi sa jo at den skal inneholde tre ting, i hvert fall. Nemlig en risikovurdering. Angrepsvinkel, det har vi her. Risikovurderingen har vi her. Vi vet litt hva vi skal gjøre. Angrepsvinkelen har vi her. Kun substanshandlinga. Men så er det en ting til, som vi sa, det er også et tredje element som den skal inneholde, den overordnede revisjonsstrategien. Og det står her. Fastsettelse av vesentlighetsgrense. Får vi vekk det blå her da. Fastsettelse av vesentlighetsgrense. Hvor store feil skal vi bry oss om? Her har de et regnskap med omsetning på hvor mye var omsetningen på? Her har vi regnskapet. Omsetning på 14 millioner. Overskudd på 1 million. Hvor store feil skal vi bry oss om? 10 millioner? Nei, det er for høyt. Det sier seg selv, sant? 10 millioner per selskap med omsetning på 13. Det er litt høyt. Ja, men kjære dere, så tenker dere, ja, men må nå komme noen formler, noen tall da, som vi skal beregne det her ut av. Ja. Og da står det her, det som er vanlig da, det er ofte at du gjør en sånn forløpig regnskapsanalyse, som revisor gjør. Altså før den begynner å skal revidere, når den får det regnskapet, så tar den liksom, prøver å få et overblikk. Hvordan ser den her nå da? Hvordan ser den? Dette har dere, en regnskapsanalyse, det har dere hatt tidligere, i kurset på første året på årsregnskap, sant? Med Oddbjørn. Dere har lært litt om regnskapsanalyse. Det som vi synes var litt interessant, altså du får et regnskap. Nå har vi risiko, vi skal begynne å revidere. Og så vil du først gjøre noen betraktninger. Bare legg merke til en liten ting. Nei, det skal vi ta etterpå. Men vi skulle nå beregne vesentlighetsgrensa, og det som dere skal gjøre nå, det er at vi skal komme tilbake til dette med vesentlighet, men allerede nå skal dere få en liten sånn pekepinn på det. Hvis dere ser læreboka til Gulden og referansene der, så, og det som vi skal se nærmere på torsdagen, så gir revisjonslitteraturen mange og til dels motstridende beregninger for fastsettelse av vesentlighetsgrensa for årsregnskapet. Dere skal nå beregne vesentlighetsgrenser. Ofte så opererer man med intervall.
og skal beregne den basert på i prosent av nøkkeltall, resultat før skatt 5-10%, omsetning 0,5-1%. Nå skal dere beregne vesentlighetsgrensa basert på disse ut fra det foreliggende materialet. Det har vært gitt en del oppgaver knyttet til beregning av vesentlighetsgrense. Dere skal konkret beregne, da må dere fram med kalkulatoren. Vi kan trøste dere med det, at dere skal til sammen lære dere 4 nøkkeltall, måter å beregne vesentlighetsgrense på. Her har dere 2 av dem. Disse her kan dere bare lære dere oppi her, for det står ikke i god revisjonsskikk. Dere må bare lære dere den. Dette, dere skal lære til sammen 4 måter å beregne vesentlighetsgrense på. Her har dere 2 av dem, og dem skal dere nå gjøre. Samtidig så spiser lunsj, og da får dere 5 minutter å gjøre det på, og så 30 minutter å spise lunsj på, og så møtes vi 12:15. Er det greit? Så unngår dere kanskje køa i kantina også. Er spørsmålet oppfattet? Det er egentlig meg enkelt her. Dette er jo, dere trenger ikke mer enn 5 minutter på det. Beregn vesentlighetsgrense basert på det. Men så er det noe... Dere får et intervall, så skal vi se hvor vi skal legge oss til syvende og siste her. Ok, breng vesentlighetsgrense, skal vi diskutere den etterpå, og så møtes vi 12:15. Og da har dere spist lunsj i mellomtiden.